Velkommen til dagens møte. Vi så heldige å ha fint besøk i dag. Velkommen til deg, Jostein Flo. Takk. Sendingen eller møtet i dag blir tatt opp på video, så jeg har hermed advart mot dumme spørsmål. Så du klar over det, vi har noen som har noe mot det? Nei, det greit. Jeg lov det. Da kan du gå. Ellers så tenkte jeg bare å begynne med fødselsdagen nå. Det Håkon Fossen. Han jeg nevnte jo dette forrige uke da, men han på 80 i dag. Og Trond Klausen i morgen. 66 år. Og Erik den 13. i sjette. 76 år. Og før vi begynner med programmet da, så tenkte jeg å mindre på sommerfesten, som det frist den 13. som melder seg på. Så jeg håper at festen vil komme. Og Tore, ja. Det du som har tatt ballen her og skal kjøre løp i dag, så det blir veldig spennende. Jeg har jo følt med en i mange år på Strømsgodset, og han har jo vært, som jeg sa til deg, altså, han er den som han stikker seg ikke fram på en måte, han bare er der, og så står han i stormen, og så er han den som jobber i det stille. Og det trengs sånne folk, og det har vært viktig for Godset. Jeg tror det har vært utrolig viktig for stabiliteten i den klubben. Så det var hyggelig. Og da setter jeg meg her, så kan dere ta posen. Ja, Joss. Skal vi gå fra? Vi står og lopper det, så det ser ut som jeg litt trenet. Jeg synes det litt bra. Vi må sette det inn i en rammedel. Da. Når jeg møtte Jostein her i Drammen, så var vi i 96. Da ble Jostein hentet fra Sheffield United. Reidar hentet deg. Ja, det stemmer. Ja. Og i teamet som skulle ta seg av den unge mannen her, så var det Dag Vidar Kristoffersen som var trener sammen med meg. Så hadde vi da Erik Dag som var vår doktor. Ja. Så hadde vi Jostein Hansen som var fysioterapeut. Ja. Og så hadde vi Knut Erik Danielsen Karlus, som var mirakelmann. Han hadde jo hender, så han var jo målsamann på mange måter. Og så kom Jostein. Og før vi liksom går videre på det, så hadde vi jo da hatt en tøff periode i Sheffield med mye skader. Ja, det som i forkant da jeg kom til Strømsgodset, det var på slutten av karrieren, sannsynligvis. 32 år var jeg kom hit, eller var på vei hit. Vi fikk problemer i Sheffield, menneskene fikk sparken. I en sammensetting så blir du frossen uten en fotballklubb. Det er kynisk verden, det er penger, det er nye mennesker, det er nye tanker. Vi jogget rundt på anlegget der, fikk ingen behandling, ingen så meg. De fleste spillerne fikk sluttpakke og måtte ut, og nye krefter skulle inn. I den fasen der så var det snakk om å reise tilbake til Norge, jeg ville det. Følte jeg hadde gjort det, skulle gjøres til utlandet. Jeg kom i kontakt med et par klubber i Norge som var veldig interessert. Veldig mange var skeptiske, for jeg var skadet mye. Og en av de som jeg pratet mye med var Jan Bergvist Larsen. Han var utrolig veltalende. Han pratet helt fantastisk. Jeg har aldri sett han. Vi hadde gode samtaler, og så skulle jeg treffe han på togstasjonen i Sheffield. Vi avtalte hvor vi skulle treffes hen. Og det som var litt artig med han, det var at han gikk rundt på togstasjonen i Sheffield, så så jeg mange rundt der, og det er litt lugubert nivå, det var på kveldstid, og så så jeg en med masse krøller og hår, og så tenkte jeg, en så veltalende fyr som jeg har snakket med, det kan ikke være han. Så stod vi der, og så vi på hverandre i 20 minutter frem og tilbake, eller han så ikke meg, men jeg så han, så tenkte jeg, skal jeg gå opp til han, han hadde en godsjakke, rød og blå. Og det var godset sine farger, jeg visste i hvert fall at noen hadde den jakken. Men det kan ikke være han, så dro han i ansiktet. Og så til slutt så gikk jeg bort og så, hei, sa han. Og da skjønte jeg at det var han, ja. Men det var stor forskjell på den veltalende året i alle retninger, den stilen. Det var jo en bohem. Altså, han var en ordentlig bohem.
Så reiste jeg opp i leiligheten, vi skulle diskutere avtalet. Han hadde et apparat i Norge i forhold til at han trodde det ble veldig tøff forhandlinger. Det ble det ikke. Det jeg stille som krav, det var en 4-5 ting. Jeg må ha en god fysioterapeut. Jeg må ha en god fysisk trener. Jeg må ha en lege som følger meg veldig godt opp. Og jeg må ha en massør. Sånne krav hadde jeg aldri fått i klubben, tror jeg. Fordi at det var en del skader. Fikk et tilbud fra Burnley, 50 000 kund på den tiden. Men jeg kom ikke gjennom legesjekken. Og så visste jeg at det var litt dårlig legesjekk i Strømsgodset, så det var en fin klubb å gå til. Jeg hadde en del skader. Jeg fikk et apparat, Tore Fyrand, på fysisk. Han kjørte rev av meg i forhold til at jeg måtte trene veldig hardt. Han lagde riktig langt i treningen. Det kan diskutere en stor drøm, men du lærte en ting at jeg husker en test vi hadde, det var å løpe fra skolen på, hva heter det, Ås, på Aronsløkka. Kjøsterud ungdomsskole. Så løp vi opp der en gang på tid, og du var i front, og du holdt ett løp, og så trodde vi at du skulle ha to eller tre sånne, og du krevde 14. Det er fysisk trening, men du sette en sånn psykisk grense, for det har ofte en sammenheng med fysisk og psykisk. Det var et tøft løp, han provoserte noe for jævlig på disse bakene hver dag. Men han var flink til det, og flink til å prate og motivere, og gjorde en veldig god jobb på det. Så hadde jeg en fysioterapeut, Jostein Hansen, som var veldig flink, hadde følt et landslag, gjorde en kjempejobb. Han følte meg i mange år. Kjenne kroppen er en fordel, så det var viktig det. Kardus må se, han var veldig fin. Hvis jeg ville ha et oppslag i Drammenstiden, så sa jeg til han, for da stod jeg viser deg nettopp. Det var du jo god på, da. Lege hadde med i det apparatet, Erik Ava Knudsen. Han jobbet 24 timer i døgnet, hadde en daglig joggetur med han. Den var med noe 11.5-12, for det var eneste tid på døgnet han har tid. Han har Norges mest, eller han har i hvert fall nok pasienter. Han har kuttet litt på det nå. Så det var et fantastisk team. Og så spilte vi mot Kjell, det gikk bra i første kampen. Så spilte vi mot Lillestrøm i andre kampen. Da slo jeg opp i en skade, og det var ferdig. Etter det så måtte jeg gjennom et hav av operasjoner. Tåledder på begge sider, begge anklene. En lårskade, jeg revet hele lårmuskelen på venstre sida. Det var veldig mye. Stort sett store problemer med handledder. Så det var gjennom en lang oppkjøring. Jeg trodde ikke jeg kom tilbake igjen. Men jeg hadde faktisk den største tida etter at alderdommen hadde slått ut skikkelig. Kom tilbake igjen på landslaget gjennom en god jobb av alle disse gutta her. Og det var stort, og det var veldig artig med Strømsgodset i den perioden. Det gjorde det veldig masse. Det ble en ny tid som var ganske stor og bra, og det var veldig mye moro. Og Dag Vidar var trener. Dag Vidar hadde litt sånn drillo-tendenser i seg, at han tenkte matematikk i fotball, hvordan gjør vi det rekenskapsmessig? Altså det, alt jeg forsket på i forhold til å få resultat. Så han var flink, Dag Vidar. Det var en kynisk spillestil som ikke alle likte. Langpassning opp til Flo, fysikk. Men det passet litt for Drammen, arbeidskulturen, mentaliteten. Det var faktisk full jubel når en anpassning kom på marinlist. Og den sitter litt igjen enda, selv om jeg er spillende lag. Mykje dueller, ekstremt litt stygg fotball, men det var varemerket da. Og det var litt spesielt etter 70-tallet, for det var de største heltene som var eksperter på tribunen på den tiden. Og ikke alle som likte det like godt, men det var en fantastisk tid. Og det ble et VM ut av det i 98. Andre VM-et ditt, for du var jo med i 94 også. Ja, og så andre VM, da ble jeg egentlig tatt ut for å ha støttekontakt for Tore André, og som ikke var helt i form før i VM, og så var det en backup for backup-spillere, for å si det sant. Så det var litt sånn å fylle opp et tropp, men det var en artig opplevelse, og jeg jobbet hardt for det. Jeg kom tilbake igjen der, og så husker jeg at det las opp, radioen var veldig aktiv på den tiden der, 98. Drillo, pressekonferanse, hele Norge hørte på. Jeg var på vei hjem fra trening, kom opp i hagen der jeg bytte, jeg kom ikke med inn i huset. Men jeg hører på alle radioene i nabolaget, troppen, og jeg visste jeg ble tatt ut som nummer 16, og det var siste mann i troppen. Jeg hørte den jubelen da, det var veldig rørende. Drammenseren var glad for å få meg stille. Det var ikke fortjent, for jeg kom ikke med på grunn av prestasjonen. Jeg kom med fordi jeg hadde gjort en god tidligere, og fordi at Tore André var viktig å få i form, og jeg var tett på. Skal vi snakke litt om hvor du kommer fra? Du er jo ikke drammenser, selv om du er det nå. Du kommer fra Stryn. Stryn, ja. Fin bygd på Vestlandet. Turistbygd. Seks søsken. Fem har spilt toppfotball, fire i elitserien. Tore André, han var ensformig. Han var bare god i fotball, men han ble den beste.
Han ble god I fotball, men han ble rundhjuling av oss, grunnen til at han hadde teknikk. Det var at han ble kløpt ned, han var mest, vi hater det. Han hadde vært en sånn overlever, det var for teknikk. Så hvis ikke han hadde hatt det, så hadde vi tatt han. Var det like svære I gjengen? Ja, det var snittøkken på 1,95, og så var det en på 1,87, og han jo dvergen I forhold. Han var den minste. Så når dere spiste, når dere, hvordan gikk det? Og så hvem det som skal få bare mat nok? Fatteren var jo legget 24 timer I døgnet. Mutteren lagde mat, brød. Jeg tror hun stekte 7 brød 2 ganger for dag. Det utrolig å høre på han, og få han til å prate om alt mulig. At han tar en straffa, det viktigste sparket I norsk fotball, og den viktigste sekunden I norsk idrett, tror jeg, gjennom alle. Da kunne du gått åpne I finale. Det kunne vi. Og, han altså, at Kjetil treffer på den, det ikke noen sensasjon I hele tatt. Det bare Kjetil på sitt vanlige. Han setter den I mål. Kjetil burde på rommet mange år. Han skårer et fantastisk mål, som dere sikkert husker, mot England også. Borte på Wembley 1-1. Og når vi kom opp på rommet da, så Kjetil drakk aldri alkohol, jeg tok litt av og til. Og så tenkte jeg at nå åpnet vi en champagne Kjetil, og så tok jeg rundt han litt sånn romantisk. Og så, den her skal vi feire Kjetil. I dag var du god. Er du klar hva du har gjort? Du har skåret et mål mot England på Wembley Kjetil. Det ingen som gjør det. Du ser han lenge på seg og sier, fy faen du likte han drit. Altså, hva faen du driver med oss der? Kom du opp blant disse supporterne med vikingen må drikke du for faen. Jeg skal spille poker, jeg burde ha skåret to. Hvordan tror du det? Et mål mot England, hva det du tar av for da? Han var ikke fornøyd. Så det var Kjetil. Så var du I Godse. Og I 97 så fikk jeg være med på, og fikk du da. Vi fikk bransje, og det var liksom et løft I Godses historie. Så spilte mot viking I Stavanger I siste matchen, husker jeg. Så spilte vi I cupfinale det året, med bare skadet folk, du var skadet og mange andre, og tappte for Vålerenga. Men vi hadde liksom et lag på gang. Vi hadde gode spillere. Mange gode spillere, og da var det litt igjen. Så gikk Strømsgodset-tida ut, og du ga deg. Og jeg tenkte jeg skulle teste deg litt på litt historie, da. Da først, liksom, hva du husker. Du bør ikke være redd, dette går fint. I USA, så, I 94, så spilte Jostein alle tre kamper. Hva het de tre lagene du spilte mot? Skottland, Marokko, Irland. Her svaret avgitt. Nei. Det skal du være jævlig glad for. Mexico, Irland, Italia. Helt rett. Og hva ble resultatene? Mexico 1-1. Italia tapte vi 1-0. Italia litt spesielt. Vi spilte med 10 mann. Og han mann jeg markerte skåret mål. Di Baggio. Jeg stod med etter feil. Det eneste feil jeg har gjort. For jeg kan bli navn til lufta. Det irriterer meg bra. Våkne om natta og tenke på det. Og så sist mot Irland, da var vi utslitt. Drillo fikk mye kritikk for han ikke flyttet frem laget. Men det var vår feil, vi var for slitne. Og det var veldig varmt der, og vi bommet på varmen. 0-0. Ja. Stemmer. Du går videre I frågetevling, setter på det. Bra. Du startet på landslaget når? Hvilken år var den første landskampen? Du har 53 landskamper. Ja. Når var det du debuterte, og mot hvilket lag var det du debuterte? Jeg husker alle som glad I fotball. Nei, jeg tror du tar litt feil der, for det at det svaret du har, det jeg ikke sikker på hva det men det som riktig svar, jeg debuterte for O-landslaget I Norge på Melle, som måtte... Det vet jeg, men her det A-landslaget. Det ordentlig landslaget, altså. Det teller ikke alle der spørsmål, det ikke så bra, det. Tidene går for alle. Det var I 87. I 87? Ja. I 87? Første landslag. Ja, men jeg var mot Tyrkia, på Melles. Og da skåret du? Ja. I din første kamp? Ja. Det lov I ditt applaus for deg. Så kommer spørsmålet som altså dette helt avgjørende for å gå videre, og du skal bare gå hjem. Hvor mange mål har vi skåret på landslag? 11. Wow! Mange på huet, og mange på beina.
Jeg mener jeg skåret 12, men jeg har bare 11. Hva er 11? Han var kategoriseret, Tore. Altså, beina eller på huet? Ja, det er, mesteparten er faktisk med beina. Åh, 85% av målet om beina. Nei. Det skulle du ikke til. Men så sluttet du å spille fotball, og så begynte du i administrasjonen i Godse. Ja, litt erfaringer fikk jeg jo i forhold til sånn som det, jeg synes det var litt artig, Tore André var ekstremt talent i Stryen. Ja. Jeg husker du møte med rektoren i Stryen, og sa at Tore André skal ut av videregående etter andre året, tre året. Han er det største fotballtalent som har vokst opp på den plassen her. Han kan spille i hvilken klubb han vil. Og han rektoren sa til meg, du er gæren, det er dummeste jeg er, det er du helt... Så gikk han ut av skolen da, og så etter det så har jeg følt Tore veldig tett. Og var med og diskuterte avtalen med han, da med Gunnar Martin Kjenner, som var advokat. Og så var jeg med og forhandlet litt av avtalene rundt han. Store beløp, enorme summer, alt dette kan dere bare spørre mye om, som vi pratet om nå. Men det var lærerikt, møtte Rud Gullit på Fornebu. Diskuterte med Rud Gullit, som var en av verdens beste fotballspillere, var manager i Chelsea da. Og diskutere storbeløp med han, og kontrakt og klausuler og alt det der. Jækla fin type, forretningsmann, fin. Det var veldig lærerikt. Realiserte vi en avtale der. Og følgde Tore gjennom hele den veien. I hastig karriere. Tore André er den dyreste spilleren på tidspunkt. Jeg tror han er det helt i Haaland ble solgt for noen milliarder nå. Eller storbeløp. 180 millioner fra Chelsea til Glasgow Rangers. Men det ødela han, for det ble for stor press for han i forhold til forventninger, som ofte er fotball. Så han sleit veldig med det. Han gjorde det bra i Skottland, men han sleit. Tore André har vært følsom. Ja, han er familiemann, han er veldig opptatt av trygghet. Så har du jo sparket med støkker omtrent. Ja, det var litt tidligere. Ja, det sitter jo i det. Så det har vært artig å følge han hele tiden, og folk opplever det på nært hold i de store klubbene han har vært i, og få prate med de klubbene også. Han var jo rundt om i flere klubber. Det var lærerikt. Jeg kan fortelle, første gangen han fikk lønn i Chelsea, så... I Chelsea... Han ringde hele tiden, alt var nytt. For det første, når han kom til Chelsea, han var sponset av Rico Vero, en italienere. Og alle lo han, kallet han for Pistol Pit og mye sånne artige uttrykk. Så hadde han første festen da, så tørte han å spørre seg italieneren, hvorfor lærer du om meg hele tiden? Og det, så vidt jeg forstår, så betyr Rico Vero veldig rik på italiensk. Så disse italienerne i klubben, de lo veldig av det. Så fikk han løst det. Så kjøpte han seg en Chrysler med åpent tak. I Chelsea så kjører du Lamborghini, Porsche eller Carmine, så da lo jeg litt annet i forhold til det. De har designadresser til ganske mange tusen. Men han gikk jo rundt med det Rico Vero-greiene. Så første gangen han fikk lønn i Chelsea, så fikk han i plastikkposer. Og da ringde han da på vei ut til Vinstra der han bor. Jostein, jeg har så mye penger. Han måtte kjøre seg. Han fikk ikke taklig på meg kjøpe. Da fikk han i plastikkposer. Det er sånn tradisjon som det har i Chelsea. Ja, den delte ut, ja. Men det var rart å følge han hele tiden og alt det han hadde hatt av og utfordringer av. Det der å være idrettsutøver, og så være så alene som du føler, jeg tror det er så ekstremt sosialt, men alle er bare ute til sensasjoner og prater rundt deg, men han har hatt mange utfordringer, så har det vært en del av han, og han har vært vanvittig god. Bra broder har du vært. Bra broder har du vært. Jeg gikk litt løypa før, så en del av utfordringene er ganske like. Når du snakker om klær, så må du gi litt story om landslag og Drillo. Egil er jo sånn som kommer gående og har et eller annet på seg. Men alle skal jo være kledd i ordentlige dresser og sånn. Du får ta den story, for det synes jeg er ganske godt. Det var veldig... Sponsorene begynte å ha til sin inntreden. Det var stort da. Og det var mye penger rundt det landslaget. Det var mye krangling og bonusordninger og alt det der. Og Drillo, han var jo en av de største problemene. Han lagde aldri gå riktig antrekk. Han gikk jo med støvla og var feil antrykket til enhver tid. Det ble jo et større og større problem. Og vi spillere var jo en del av disse avtalene, for de ville gå inn litt individuelle avtaler forskjellig. Men vi hadde en regel at for kampene skal alle gå med dress. Vi er sponset, jeg husker det var dressmann eller hva det var, men vi skal gå likkledde. Og det er viktig. Til og fra kamp, det var det viktigste kravet.
Drillo og Mykland, det kom aldri riktig antrykket. Ikke en eneste gang. Og så begynner vi å nærme oss VM og at det begynner å øke veldig. Og da kom han inn i bussen, han sjefen, han sponsorsjefen, og så dette her går det seg. Så ser han bak, og så ser han Drillo er feil. Så det er veldig vanskelig å rensette resten, han jo helt feil slett. Men da ble vi enige med den sponsoren at hvis Drillo og Mykland til sammen har riktig klær, så er det godkjent. Så hver gang vi var ute og reiste, så måtte vi sjekke deit opp, for det var aldri riktig klær. Det var ikke alltid Mykland var der heller. Men det var aldri på siden, han var litt borte også. Så kom han en halvtime etterpå. Ja. Du bytta jobb når du var ferdig med å spille. Vet du hvor mange mål du har skåret i Godsen? Rune Martinsen, han skulle lage en gåve til meg før siste kampen, og så måtte han trykke antall mål. Jeg hadde 118, han trykte 120. Jeg tror det ble det. Det ble 120. Og hvilken kamper dere var på? Jeg hadde målsetning om 0,5 i snitt, så jeg tror ikke det var 200. 191. Ja. Ikke så verst snitt det da. Nei, det er bra. Jeg vet at alle dere er jo gode, men det var ikke så verst da. Det er godt, så. Ja, det er bra. Men du må jo si, når du har byttet jobb, og det vil du gjerne vite litt om den jobben. Altså det å drive med som sportsmanager, så er jo det du har vært mest. Du startet i markedsavdelingen, og så var du litt inne å være daglig leder, og så handlet det der du skulle være, der du er omtrent nå. Ja, for det første så, den artigaste opplevelsen jeg har hatt som sportsleder, det var jo alt som skjedde rundt Ørjord. Det var en fantastisk reise og opplevelse. Det største talentet vi hadde i klubben gjennom alle tider. Men han var så god når han var 15 år, at vi klarte ikke å behandle han riktig, for han var egentlig god nok for A-lag, og for god når han var 16. Så det var vanskelig. Og så fikk han lov å reise på turné rundt om i hele Europa til alle klubbene, og vi skulle holde det skjult. Vi hadde en god dialog med faren. De første kampene han spilte for Godse, bare for å si det, så det eneste gang klubben har blandet seg inn i spilletid, det er han. Et sånt talent har vi aldri hatt. Men treneren ville ikke ha med på laget, fordi han var så dårlig defensivt. Ok på hjemmebane i noen minutter, for han var en stor artist, borte ville ikke ha med. Så begynte det at alle klubbene har meldet seg veldig. Vi skjønte jo at dette her selvfølgelig er snakk om veldig stor beløp, og at det blir litt av en overgang. Og så begynner vi å ha tettere og tettere dialog med treneren om spilletid. Så er det like før, det begynner å brenne overalt hvis vi skjønner at overgangsvinduet er åpent. Han skal snart ta et valg, og vi skal spille mot Rosenborg på Lerkendal. Vanskelig kamp. Det å spille med Ørjord, den kampen der, det å spille med en mann mindre. For han er for dårlig defensivt. Han er veldig lett, han er ung enda, og har ikke sikkert år. Tynn å spille. Ja. Og på samtidig så vet vi at veldig mange klubber sitter der og ser på. Nesten hele verden er på Lerkendal. Så krevde vi at han skulle spille 70 minutter på Lerkendal. Det var et kompromis med David Nilsen, som var trener da. Han var ikke enig i det. Men hvis du ser bildet av David Nilsen for 5-80 minutter, så står han seg på klokka. Og når klokka er 69 minutter, så bytter han ut 1 minutt for tidlig. Så får vi en telefon. Jeg er Real Madrid-fan til de grader. Jeg hadde håpet han skulle gå dit. Men jeg la ikke noen føringer for det. Det fikk jeg velge selv. Og den telefonen jeg fikk fra han, sjefen i Real Madrid, det er det største jeg opplevde i mitt liv. Jeg visste ikke hvordan jeg skulle prate helt med han. For jeg har lest mye om han, og det forhandlet ganske store avtaler, så det var litt rart å sitte for oss som har diskutert avtaler fra 0 til 5 millioner type, og fra han som diskuterer milliarder. Så han skulle møte oss, og så sendte han, ringte han og sa hvem han er og alt mulig. Han visste at jeg heter Flo, bare det ble dritstolt. Han googlet meg eller et eller annet. Ja. Og så sa han at vi skal møtes innen et døgn. Har du et forslag på en plass? Vi kan ikke møtes i Oslo. Jeg kan ikke være i Oslo. Det er for stort mediasøkelys. Hvor foreslår du? Og så sier han at jeg klarte ikke å bestemme meg for dette her. Jeg har ikke vært med på det før. Og så spør han, er det ok vi møtes i København? Ja, det er ok. Ok. Ja, men hva tid går det fly? Ja, fly går det hele tiden. Nå møtes vi i København i morgen, klokka 2, sa han. Hvor skal vi møtes hen? Jeg sendte et bilde av hotellet, sa han. Og så fikk jeg et bilde fra sekretæren, så det var et bilde i Nyhavn. I København. Erik spesielt var med. Vi satt hele tiden og planlet hva vi skulle seile opp og ned og frem og tilbake hvis det skjer og det skjer og alt etter det. Og så kommer vi ned på det hotellet. Han står i telefonen. Jeg kjenner han godt. Han kjenner ikke oss godt, men han ser at det er oss. Han er dress, pent kledd.
Og så skal jeg bort og betale på klemen, men på kortet vårt er alltid bare 10.000. Og så gir jeg kortet i resepsjonen og skal betale rommet til meg og SPC, og da mangler jeg penger. Så banner jeg på norsk, og det er helt forferdelig, så alle resepsjoner visste. Så tar han sjefen i Real Madrid, og så gir han kortet i resepsjonen, og så er jeg pay for det. Relax. Og det var en dårlig følelse på dagen. Så kom vi inn i et rom da, som han hadde leik. Og så var han veldig proff, og så ser han på oss, og så deler han ut kortet sitt, og så sier han at jeg er dagleder i klubben, jeg er businessmann og er opptatt av det, og så har jeg med Butragoinho her, som er en ganske god ex-spiller, vi står og prater fotball, så får jeg med han etterpå. Rett på sak, hva krever dere for Ørgar? Dere vet hva det gjelder. Og vi er vant med at forhandle med fransk mennesker og fire dager, så reiser på meg og herjer på og opp og ned og alt det der, men dette var rett på sak, dritproft. Det var ikke noe mellomsnakk på noen ting. Jeg og Erik, vi fikk jo klump i halsen. Hva er det vi krever? Ja, men Erik, vi må kreve. Så det er veldig stor beløp, det snakket. Og så på sklasjon, og så har jeg ikke tenkt på det der. Og så diskuterer vi. Ok, hvis dere trenger Tone, så gjør det. Og så tok han en telefon, pratet litt, og så, ja, hva mener dere? Så kom vi med noen tall, så noterer han alt. Vi har fire paragrafer med i det, men så setter han oss litt kjapt mark, for vi har opptatt av noe som heter videresalg. Og så forklarer han at alt dere har sagt er ok, videresalg er ikke noe, det er ikke et poeng. Vi får ikke videresalg med Real Madrid. Hvis jeg åpner den døra bak dere, og det blir tatt et bilde, så øker prisen på Ørgård til det dubbelte, uten han har spilt en fotballkamp. Vi betaler verdien før jeg åpner den døra, og vi skal bli enig nå. Og så tenkte jeg, hvordan er helse? Skal vi finne ut at det er videresalg? Jeg bruker ikke det. Du får ikke det i Barcelona, du får ikke det i Manchester United, du får ikke det i store klubber, for det øker verdien så fort. Med en gang du skriver ordentlig, så er verdien noe helt annet. Så vi må betale, vi betaler vi. Hvis dere har gode forklaringer på de ulike tingene, så skal vi bli enige fort. Og så var det stilig å prate med han, for hver gang vi hadde et argument, så kjøpte han det. Hvis det var godt forklart, og saklig og fornuftig. Andre gubber skal alltid slåss om alt, men han slåss ikke om noen ting, det var bare det punktet der. Og så før vi fikk svart på det, så sa han at ok, jeg har notert alt, vil dere være min gjest på middag etterpå? Da hadde samtalen vært i 4 minutter, med så stor røyke brød. Og vi kjente jo ingenting, men vi måtte sjekke det med videre sak. Vi måtte finne en ny paragraf, det var det siste han sa. Og så møtes vi klokka 20 kveld på middag. Og så begynte jeg som vanlig igjen, hvor skal vi spise på deg igjen og alt dette? Jeg sendte bildet, sa han, og så går jeg. Så på rommet jeg måtte ringe til Rune Hauge. Videre sa Jostein, det får ikke du i klubben der. Og så fikk jeg litt tips og råd om hvordan vi skulle erstatte det. Du må omgå det litt, da. Hæ? Du må gjøre en omgåing på... Ja, vi måtte finne en erstatning for det, og så ha en god plan for det. Og så var vi ute og spiste middag, og da gikk vi gjennom det og ble enige veldig fort. Men profesjonaliteten i en så stor fotballklubb ble imponert meg veldig. For det er ekstremt store beløp, saklig, rett på sak. Han forhandlet veldig tydelig, veldig ærlig, veldig hyggelig. Og så sa han noe som jeg bare må merke. Hør, Real Madrid er ikke ute til å stjele spillere. Men vi betaler ikke overpris. Vi vil ha saklig gode argument for hva det er verdt, og at dere er fornøyde etterpå. Og vi skal bli enige her. Og det er godt sagt. Når du møter andre kulturer og forhandler med det, så skal du vinne og tape. De er ikke opptatt av det. De skulle tilfredsstille godset, som var det største talent gjennom tidene. De skulle være fornøyd, de skulle være saklige, de skulle være skikkelige, og de skulle bli enige fort. Når jeg var ferdig, så spurte han kanskje om jeg ringde i går. Det ville jeg, og det var stort å ringe han og si at han er klar. Det var en stor opplevelse. Etter det, så bestilte vi en masse vin. Jostein. Ja, men det var det. Jeg er Real Madrid-fan. Ja, jeg vet ikke. Og da spurte jeg, hvor skal du? Og da skulle han til Manchester, sa han. Så spurte jeg at de flygård og jeg sa kjøy, sa han. Den andre brødflere. Og da skulle han til Manchester og skrive avtalen med en keeper. Og det er De Gea. Og det klarte han ikke. Men han var i Manchester der, vet du. For å fange inn. Dagen etterpå skulle han til Portugal, Danilo, en høyrebekk som spilte på det portugisiske landslaget, han kjøpte det. Og så fortalte han en annen ting som var alltid, at når du leser om hvilken spiller vi kjøper, så har vi kjøpt han for et halvt år siden. For jeg jobbet så i forkant da, men det var utrolig lærerikt å møte så proffe folk som vi gjorde i den jobben der.
Jeg synes det litt spennende. Ja. Vi har liksom begrenset tiden, The Boss ser på oss, men vi tar. Du må lære oss en ting når dere skal lage budsjettet, for det mange her som vant til å lage budsjett på vanlig måte. Dag sitter her nede, han vet hvordan dette her gjøres. Ja, han vet alt om det, men det er en forbilde av budsjett, for å si det sånn. Da. Hvis du ser norske klubber etter min mening, da, så et suksess så kommer utfordringene, og de fleste klubbene sliter med å takle suksess. Mange middelmålige norske klubber har gjort det veldig bra. Vi er en av dem i 2013, som vinner seriegull, som er en ganske middelmålig stor klubb. Det som skjer når vi vinner seriegull, vi takler ikke med en gang, vi øker avfallene, vi øker kostnaderne, vi skal vinne gull etterpå. Jeg husker at du sa på seriemøte i 2014 at vi skal kjøpe den spilleren der, men ingen har hørt om han driter det. Nå skal vi ut i Europa og skal satse. Og da gikk alt det helvete. Da blir det kuttet, da blir det nedtur. Ja. Hvis du ser på Borglimt, så opplever vi det samme nå. Det er en middelstor klubb som vinner seriegull, så begynner du å få problemer allerede nå. Kostnader som er helt unike. Da må vinne seriegull igjen, eller så er det ferdig. Og når en trener i en klubb som Borglimt, den er 20 millioner eller pluss minus det, så skjønner du selv at dette bare ikke frykter noe tid. Rosenborg er en stor klubb over tid til å kunne bombe og komme tilbake igjen og litt sånne ting. Det kan Molde på grunn av støtten da med Røkke og de investorene som er. Men ser du på Tromsø, sølv opp på talerstolen ute i Europa, rett til helvete ned i Åbos. Brann, man ser det gul, hele Bergen tar av. Hvis du holder igjen, Bergen blir drept. Vi skal satse og rykke ned. Og sånn har det vært i mange klubber. Dette sleit vi jo litt med etterpå. Vi ble ikke etter det etter dette. Det å takle suksess er ofte vanskeligere å være seg selv etter det enn å ha motgang. I motgangen alene, det er lettere å snu, og det er mer stillhet og ro i forhold til å kunne gjøre det. Vi sleit med at det ble for store forventninger, for høye lønninger, og vi måtte kutte. Mange gjorde en kjempejobb i mange år, selv om resultatet er inne i det. Og det har det for så vidt fortsatt med, men vi taper inntekter litt og litt hele tiden, for forventningene til resultatet er så store, og misnøyen blir fort. Vi sliter litt med etterdønningene av det seriegullet. Forventningene er at tallene går ned. Og så er det sånn at mange mener at nå har vi snutt det og er ferdig med å klatre. Jeg er ikke så sikker på det, fordi at det er fortsatt utfordringer. Vi har kortet avtaler med sentrale spillere som fører til den klatringen nå. Så vi er ikke ute av problemer, men vi er på vei mot å løse det. For den suksessen vi opplever nå genererer mer inntekt og mer entusiasme, og vi er dødsavhengig av det. Og så er det litt sånn at budsjettet som vi legger, for dette kan jo da vi alt om, det er ikke som å legge budsjett i en vanlig bedrift, fordi at hvis Godstad hadde lagt et nullbudsjett hvert år, så tror jeg vi har rykket ned hvert år. Vi må satse, og vi må satse med penger vi har, og vi må skape det gjennom sesongen. Vi må skape det gjennom gode resultat, få fram spillere, få søkelys på klubben, og så må vi selge oss i balanse utover. Så et nøkternt budsjett, etter min mening, er at vi skal legge inn spillersalg på 6-8 millioner for å kunne satse for å kunne bli bedre. Og dette er diskusjonen om at styret alltid sånn, er du på helt idiot? Du må legge budsjettet i null, ok? Ikke for å være stygg med Mjøndal, men de legger et nullbudsjett. Hadde de tatt samme sjansen som oss, så hadde de kanskje vært forbi oss på den tiden her. Men du er avhengig av spillersalg. Og spillersalg er den største inntektskilden i fotballen. Men det er en kjemperisiko. Og det er litt sånn, hvis ikke vi eller meg nå selger for en plass mellom 5 og 10 millioner i løpet av et halvt år et år, så er vi kanskje konkurs igjen, men dette er det vi lever med. Men sjansen er nå for at spilleren gjør det bra, vi klatrer på tabellen, gjør at det er lettere å få det salget inn. De siste årene har vi kuttet kostnaderne og blitt likere og likere, men jeg har gjort en for dårlig jobb på spillersalg. Men resten av klubben har gjort veldig mye bra i forhold til at vi har kuttet kostnaderne. Men negativiteten over at de ikke produserer resultat, føler til mindre og mindre inntekter. Dette er en egentlig vanskelig balanse som krever. Mange tror at vi har ikke peiling på tall og budsjett, og hva faen har vi driver med? Hva er høster og konkurs? Nei, vi har kontroll på hver krone. Men alle vet kreftene med motgang, taper mye penger på. Vi må foreta oss nå, vi må satse, vi må bruke mer penger, og vi er nødt til å selge. 500 mot Sandefjord hjemme, hva tenkte du da? Nei, da tenkte jeg at nå henger i hvert fall jeg i tauet. Det er mange som tenkte det samme, med god grunn. Det er ingen som kan gifte seg med en fotballklubb, og du er der for å prestere og for å få resultat. Det som var med Haugesund er at jeg mener vi har et godt lag. Det har vi. Men det er ikke helt et godt lag hvis du ikke får resultat. Og så tapte vi 5-0 mot Sandefjord. Alt er galt. Sandefjord. Ingen av Sandefjordens spillere spiller seg inn på Godset, og vi tapper 5-0 mot. Vi har høyere lønninger enn deg.
Vi klarer ikke å forklare på noen måte. Kritikken er massiv i alle retninger, men etter, ingen problem. Jeg vil si at vi taklet det veldig bra, hadde gode møter. Vi gjorde det som skal til for å prøve å produsere resultat og komme inn i en flytsom som vanskelig når selvtilliten dårlig. Låste døra av mange møter og kladde og snudde med litt flaks, tur, flyt, marginer, men med et godt lag. Og nå er vi på en god vei og en fin flyt, og jeg tror den klatringen fortsetter. Men vi har litt for kort avtale med sentralspillerne, så det blir nok litt salg, et eller to, litt brutalt, og da blir det jæklig rabalder for kompiserlig, men vi er avhengig av det for å skaffe enda mer balanse på økonomien. Så dette er en sånn overveining hele tiden, men den dagen vi legger et nullbudsjett, da har jeg ikke tro på resultat. Da har jeg ikke. Fra 1981 til 87 sponset jeg Mjøndalen. Ja. Og til dem fortalte jeg en spesiell ting. Fotball er underholdning. Ja. Man må ikke glemme det, at fotball er underholdning. En annen ting er på banen, i det siste mange journalister snakker om at det har blitt utviklet et forferdelig stygge språk. Og dere må passe på det. Og den tredje er at den som er flinke til å sende ballen til han som kan score mål, det er det laget som vinner. Ja. Jeg så fotballkampen mellom Norge og Sverige. Fantastiske spillere skulle se et annet program, så det, fordi de spilte veldig raskt. Fantastisk, flott spill. Men de sendte alltid ballen til Holland. Det er ikke riktig. På banen, folk skal være altruister som er motsatt av egoist. Ja, men jeg mener at det ikke er riktig å spille til Åland. Nå, no, det betyr at du skal sende ballen til han som står fri foran mål. Ja. Fordi hvis Åland og Drammen sier tre forsvaret, betyr at du er fri foran målet. Så hvis dere ikke bruker disse små tingene som jeg har sagt til deg, man er glad. Ascoli i Italia, det var en som tok et lag som het Ascoli fra C-lag, så gikk det til B, så gikk det til A, og så solgte han hele laget og tjente masse milliarder. Fordi de spilte for hverandre, de sendte ballet til han og så stod foran mål for å score mål. Lykke til. Jeg synes ikke det er viktig at en utnyttet en sånn god spiller så holder han når vi først har han da. Jo, men det er fordi noen er interessert å selge han for å tjene penger. Problemet er at det er laget som skal vinne, og laget skal lage, det er laget spill. Jeg spilte tennis, jeg spilte fotball, men jeg trives bedre å spille fotball enn å spille tennis. Fordi fotball, det som er fantastisk, er at når mannen går inn i garderoben, det er morsomt. Ja. Fordi det skjer mye rart, det skjer mye sånn... Sosialt er fantastisk. Kan jeg få kommentere på det han sier før du svarer, Jostein, nå, Tore? Han og jeg er i business. Du er i idrett. Ja. I businessen i idrett? Jeg og han er i business. Han er også i idrett. Og dere er i idretten. Kan vi si det? Sånn hei, det rommet er akkurat nå. Ja. Ja. Han har helt rett. Det han sier nå er det vi gjør i business. Og derfor unner vi oss i vi i business. Nå kan du svare. Snakke litt tydeligere når du holder på hverandre. Skal jeg ta det en gang til? Nei. Veldig kort. Jeg kutter vekk på filmen, så slapp helt her. Jeg kan ta det en gang til når du blir borte. Jeg fikk et inntrykk at det han mener at vi må utnytte alle og være lagspillere, ikke sant? Yes. Men det er jo lagspillere å utnytte gode spillere også. Mm. Ja. Altså hvis ikke vi hadde hatt Holland, så hadde vi heller ikke hatt samme resultat. Altså. Er du sikker på det? Ja. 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 Vi er ikke så sikre. I business? Nei, men det er en god tanke, men når du har, altså hvis vi hadde hatt Ronaldo, nå har vi Haaland som kanskje er bedre enn Ronaldo akkurat nå, så må det veldig feil å ikke kunne utnytte det. Ja, det er ikke det han sa. Han sa, vi utnytter den, men vi gjør den smartere. Det var det han sa. Ja, men hvis Haaland tar med seg tre motstandere på seg, for å fange ham, det er to som må bli leder for å score mål. Ja, men det er ikke litt større sjanse til at Håland skal holde på 5 måneder. Nei, det er forsiktig. Da er det ikke utenfor. Klokka er dessverre kommet dit. Jeg synes vi skal gi Jostein en takk.